Vidar Nordbø, det er like før det er start på Rally Sørland. I fjor gjorde du det fantastisk godt. Først litt om omløpet i fjor. Det gikk jo egentlig over alle forventninger. Jeg hadde et mål om å holde følge med. Ja, så gjør han snart om å komme. Det gikk så vidt. Jeg ledet helt siste etappe, og da tog han med meg, så tog han på sist igjen. Og du kjører ikke noe mer C-bil, du kjører altså en Volvo. 242. Fortell litt om bilen. Nei, det er en nasjonalbil som, ja, det er vel optimal til å være en 240. Fra i fjor så har jeg kostet på en ny girkasse til 100 000. Så nå har jeg sekvensiell kasse, så jeg bare kan et gir til og bare kan nappe girstanger. Jeg trenger ikke å ikke gir. Nei, og stor maskin har du igjen? 255. Ja. Og det holder? Ja, du får ikke noe mer i det. Nei. Det er optimalt. Ja. Og planene for denne helgen? Nei, det er jo å prøve igjen til fjoråret, men den skal stå i rammen med en gang. Så det, ja, det kan like å gå på skøen på fredagskvelden. Jeg skal ikke spare noen ting. Hva slags budsjett opererer du med? Nei, ca. 200 000. Ja, det er jo ikke så mye å si på. Nei, men du skal ikke smelle noe, eller ha det rundbelt som koster just 50, så det går ut av penger på. Du har jo også med deg, om ikke ny, så er jeg for en kartleser, og hvordan ser han frem til dette? Nei, han er jo, jeg har vinnerinstinkt, men jeg har en Geir Steinsland som er enda verre. De sa han at spilte fotball før, så var det kalt det for jordfresen, han spant rundt det. Så han sitter og pusker meg hvis jeg går av litt for mye. Så sier han bare, hold ut, gi på. Ja, så han rett og slett sparer på ingenting, han? Nei, han, jeg vet ikke, det er ikke redsel, tror jeg ikke, jeg vet ikke. Ved, men jeg er for gammel, da ved. Ja. Men nå snakker vi apropos det. Når det gjelder det med redsel, er det redd noen ganger? Nei, det er vel sjelden. Det hender at det kommer noe overraskelse, sånn støkke litt, men det skal han jo. Ja. For hvis den blir redd, så kan man glemme dette gamet. Jo, men den bruker høyet. Ja. Litt, for nå på årene skal jeg ikke ta livet av noen, for å si det sånn. Nei. Ja. Men i året kommer det en gammel kjenning som kommer til Rally Sørlandet. Han har vel ikke kjørt på 5 år, og han har vunnet Rally Sørlandet 3 ganger nasjonal. Han sier bare han skal surre gjennom, eller komme til mål, men de sier jo når han først får hjelm på, så er hårene ute. Og jeg tror vi skal frykte han nå. Ja. Og han heter? Det er Ola Sørli. Det er jo en spennende sport, det du driver videre. Bruker du mye tid på det? Ja, det blir noen kvelder med skruing, og etter Numedalen så blir det mange kvelder etter den fikk ordentlig rundkast. Men vi har jo en sjefsmekaniker oppe på Stokkeland, som de kaller for Svein G. Og uten han så hadde ikke dette funket. Det er bare å komme, så er han klar med en gang. Du har en junior som kan kjøre nå i år? Ja, Joakim Guttungen har kjørt bilcross i et par år, men nå har han lyst til å prøve på rally. Jeg var litt skeptisk, men nå har jeg fått med min bror Stig, og han har sittet på møte med både Paul og flere andre, så jeg tror han er i trygge hender da. Han kan både pusse og fortelle når det går litt for fort. Så han er ordentlig spent. Jeg skal kjøre med egen bil da, eller? Ja, han har kjøpt en Volvo original, men vi testet på lørdag, da klarte han allerede å legge siden i fjellvek og to en bakskjerm, så det ble i retning allerede. Så det er spennende å se. Ja, men alle skal jo lære. Ja, alle skal lære. Du får ha virkelig ikke det heller, og så kan vi snakkes på lørdag, tenker jeg. Ja, du takk.